flam-flam, mais là, le flam-flam, est-ce que je peux voir? Alors là, on commence par une bouteille, là, ça veut dire... La petite dörr kan ju få en stund. Visste du at om livet mitt var en timeplan? Hadde du vært den der gymteamen vi hadde da vi var? Visste du at kontoen min er ikke den, ikke den noen ting og tok en ping kone til. Men jeg ble til verden for deg. Du velte glass på meg, som ga meg flekk på skjorta mi, som fikk fram rassøl i meg. Du sier jeg overfladisk, begge roller av is. Og du en del av planen min, bør gjør deg bitch. Ikke be meg få noe i en bransje full av jeg er på et sted mellom strukturer og foreldre mine skrupper. Ja, men vi det som ingen har gjort før. Hors på hans kniv i hjertet, hei din mor og far er død. Du har en plan for meg, du har en plan lenger. Jeg skal ikke ha en plan lenger. Vi har en plan lenger. Du har en plan for meg. Vi har en plan lenger. Jeg skal ikke ha en plan lenger. Vi har ikke plan lenger, for du vet om din familie. Du vet om din familie. Du vet om din familie ting. Du vet om din familie. Du vet om din familie. Du vet om din familie ting. Du kan aldri være så ordentlig. Du kan det, du briller. Du kan det. Du kan det på ekte. Martin hjelper deg. Martin hjelper deg. Marius! Det var han borte! Han heter også Marius. Skal vi kjøre da? Husker du jeg pleide å være med? I denne skolen på en sykkeltur. Ingen har pleid å suge deg. Men alt det der var før. Krypt inn i Porsche.